bare et minutt for å vise deg ZTE AxonM, forgjengeren av daglige foldabarer Det var veldig kult på løslatelsen. Ser du hvordan det er? Og etter min mening har det noen unike trekk fremdeles uncovered by the other one for example i show you if you click here you can select the way just to manage the two window no one of the current phone does something like for example this you see and you can have that one È un problema per l'autonomia, ma possiamo coprire più tardi con un altro video. Grazie.